Verden har forandret seg ekstremt. Og måten å leve på og forholde seg til ting har jo endret seg dramatisk. Det kan vel ikke være noen ting som er så fascinerende som å utvikle et legemiddel som kurerer en sykdom. Det er jo helt andre kunnskaper nå i forhold til før, det å kunne utnytte levende organismer, da. Kunne lage biologiske legemidler og hjelpe av rekombinant DNA-teknologi og ulike ting, da, som gjør at det var helt annen spesifisitet, da, på legemidlene.